Vi i Team Expand Fuel har nå inngått et samarbeid med Blinkhus. Sammen med Blinkhus så ønsker Team Expand Fuel å satse topp, bredde, spesielt på jenter og yngre utøvere. Blinkhus er en riktig samarbeidspartner for Team Expand Fuel, fordi vi begge er nøkterne, ambisiøse, opptatt av å levere på øverste nivå, og vi lar resultatene snakke for oss selv.